Brann neste motstander. Motstander vi har litt mareritt av fra i fjor. En veldig uturkamp. Hvordan skal vi ta revansj nå? Nei, som du sier, vi skal ha litt hevn fra fjoråret. Vi skal ut her og vi skal forhåpentligvis spille en skikkelig god kamp. Vi har litt å revansjere fra den Bodø-kampen, og vi har et mye høyere og mye bedre nivå inne enn det vi hadde i Bodø. Så det skal vi bevise her i morgen og forhåpentligvis høvle over Brann. Ja, da sitter vi litt med en sånn revansjefølelse etter Bodø-Glimt, spesielt andre gangen kanskje, hvor vi ikke hang med som vi ønsket. Ja, jeg sitter med veldig revansjesugenhet, altså det gjør nok hele laget og hele klubben, for det som vi presterte i andre omgang i Bodø, det var ikke godt nok, og vi skal ut her nå i morgen og bevise for hele Norge at vi er mye bedre enn det vi presterte i denne kampen. Men så langt poengfangsten da, vi har 5 poeng, også 2 bortekamper hvor vi har fått med oss 1 poeng i begge, og en veldig overbevisende seier her. Hvordan er vi fornøyd med den? Nei, altså poengfangsten har vært ok, altså. Den har vært solid. Vi har 2 tøffe bortekamper, som vi sier, og vi har fått med oss poeng i begge de. Der fikk vi 0 i fjor, så det er jo positivt. Og så må vi ut her og revansjere den fjorårskampen mot Brann. Får vi 3 poeng nå, så har vi en solid start, altså. Da kommer vi, da har vi meldt oss skikkelig på for alvor. Når vi først snakker om poengfangst, Brann sin er jo ganske skral, bare tap i serieåpninga. Blir det en enkel match mot Brann? Nei, det blir ikke en enkel match. De har fått litt dårlig betalt utifra det de har spilt, for Brann er et ok lag. De har skapt mye og skåret lite og sluppet inn veldig mye, men er vi på beste her, så skal ikke det være noe problem. Da skal vi ut her og vise at vi er et veldig mye bedre lag og skape mye og få mye trafikk i boks og være god og sikker med kule i laget og forhåpentligvis skåre mye. Og hva er det vi skal ta med fra vikingkampen spesielt da, som vi skal bruke i morgen? Målet. Vi tar med målet.